Vi har fått en, for de som følger meg litt i Finansavisen og Dagens Næringsliv, så ser jeg at det er en, det er kommet en ny menneske til en slags, driver en slags idrett. Hva har vi kalt det? Finansakrobatikk. Og de, du ser dem under overskrifter som punger ut og hover inn. Og de deltar da i øvelser som hopp over selvangivelse og løping fra ansvar. Jeg har skrevet en sang som handler om disse gutta, og jeg litt stolt av den egentlig, fordi den, de spilte den i kantina til Økokrim. En dag hvor de hadde bura inn to av de gutta der. En diger prinsess på 50 fot. Han gikk langs land. Han gikk blindleia på autopilot. Han blandet drink. Han tok på trøye flybys nedenfra. Han hadde kjøpt hele båten i går formiddag. Han holdt seg fast i en pjolter med isbiter i. Han skyldte 50 mil. Og klokka var bare alltid. Han gikk mot land. Han gikk i 20 knop dorgefart. Han er da mann. Og følger kappen mens Norges kart. Mot Hommersund. Og en 100 mål strand eiendom. Han hadde kjøpt mens han sto på dekk og så seg om. Han fikk ei jollet og kantre. Nå lå de på velve. Han ga blanke faen. Og klokka var ved 10:30. Seilbåt var for vanskelig, rett og slett. For mye mas med seil og pjolteren stod ikke rett. Nei, da var det mye bedre å gi gjerne og sprute saltan opp i nærmeste kjerne. Han hadde solgt alle gjelda sitt til bestemor. Og belånt luftopsjoner i Singapore. Og flere min til pilotprosjekt i Indre Troms. Og bestått fylkesmannen til å ettergi moms. Han hadde gjelda i rubler og passiv kontroll. Og skyldte 100 mil! Og klokka var bare 11:30. Hjemme stod fruen til knes i champagne og prøvde å varme opp litt ferdig lasagne. Med Picasso på veggen og Hotel Cæsar på TV-en. Vebjørnsland i haven og Sputnik på CD. Han hadde investorer sammen stille stil. Han lekte hjemsel og sist med Økokrim. Han hadde charm som en hund. Ja, han var sleip som en år. Han solgte luftslott og drømmer for å nå sine mål. Han brukte andres penger og spilte hasard. Han hadde lurt en bank i Bodø for en 500 000 000. Og jeg blir så forbannet. Hjemme sto de og skålte i hvitvin for den nye Ferrarin som var så dritfin. Og stjerna på Mercedesen. Du ser deg over panser når jeg er på tur med far. Nå er han tatt. Men han har en ganske sleip advokat. Han hevder at han er for syk for vår rettsapparat. For syk til avhør, for syk til å sone. Han skiller på dagblad, unger og kone. For syk for statens kost og logi. Nå er han ut igjen.